Otto Jacobsen ringte meg og spurte om jeg kunne være sammen med dere her under denne helgen. Og det var jeg straks rede til å svare ja på. Og etter hvert som tiden da gikk, så tenkte jeg og var i Gud og granske skriftene. Og fikk det slik for meg at jeg skulle tale om omvendelse. Og deretter så ringte Otto Jacobsen meg på nytt og sa tiden nærmer seg, så vi får vel bli enige om et emne. Og jeg har tenkt så mye på omvendelse i det siste. Ja, da tenkte jeg, her er to sjeler og en tanke, så det ga meg ro og også frimodighet til å gå noen skritt videre på den veien som jeg mener jeg hadde sett for min lille øye. Så jeg skal her i kveld forsøke å tale om omvendelsens nødvendighet og betydning. Merkelig nok så tales det forholdsvis lite om omvendelse fra de fleste prekestoler i vårt land i dag. Nå sitter jo ikke jeg som tilhører alle steder i kirker og på bedehus, men det er det generelle inntrykk som en får. Kona mi og jeg, vi spiser frokost hver morgen klokka 8, og da tar vi med oss andakten i radio. Ikke fordi den alltid er til så stor oppbyggelse for meg, men jeg synes det er interessant å følge med. Og som pensjonist så har jeg jo også nå det privilegium at jeg noen ganger kan sitte hjemme og følge med i gudstjenesten i radio. Det gjør jeg ikke for å sensurere på noen måte, men jeg ønsker å være orientert. Og noen ganger når jeg har lyttet til forkynnelsen, så innrømmer jeg at jeg tenker dette kunne jo en muslim ha sagt, en buddhist, en hindu, en humanetiker, en velmenende psykolog. Det er så rundt og så alminnelig, så jeg må spørre, er dette kristendom i det hele tatt? Og hva slags kristendom? Jeg har enda hatt lyst til, det bekjenner jeg her jeg står, men jeg har ikke gjort noe med det enda. Men jeg kunne tenke meg og føre for meg selv en liten statistikk og notere hvor ofte hører du ordet omvendelse eller Jesu blod eller Jesu navn for den saks skyld. Omvendelsens nødvendighet og betydning. Bibelen taler jo forbausende mye om omvendelse. Den vrimler av ord og avsnitt i skriften som har med omvendelse å gjøre. Profetene forkynte omvendelse. Døperen Johannes gjorde det. Jesus gjorde det. Apostlene talte om omvendelse. Overalt så finner du dette nødvendige og betydningsfulle ordet. Og kaster vi et blikk på kirkehistorien, så er jeg ganske sikker på her jeg står at jeg tar ikke munnen for full når jeg antyder at alle de store, dype, åndelige vekkelser har vært preget av en sterk, klar, ofte radikal omvendelsesforkynnelse. Uten kompromiss.
skal forkynne omvendelse eller ikke. For dette er noe som den allmektige Gud har befalt. Jeg siterer Skriftens ord. Gud befaler nå alle mennesker, alle steder, at de skal omvende seg. Det er ikke bare en vennlig henstilling, eller en litt forsiktig oppmuntring gitt til menneskenes barn. Gud befaler omvendelse, og befalingen er adressert til alle mennesker, alle steder, i alle kulturer, under alle himmelstrøk, til alle tider og i alle generasjoner. Gud vil ikke at noen skal gå fortapt, men at alle skal komme til omvendelse. Så at omvendelse er et viktig og sentralt ord i Skriften, det må være hevet over all tvil. Men i dag er det jo mange som tenker, og noen sier det, dette er for gammeldags. Det virker så konservativt. Dette smaker jo av pietisme. Og noen vil oppfatte det som sterkt fordømmende. Og hvis du skal tale og annonsere på forhånd at emnene for forkynnelsen er det å bli omvendt til Gud, så vil ikke det vekke interesse i det hele tatt. Tvert imot, hvis du taler klart, direkte og tydelig om omvendelse i dag, så er det store muligheter til stede for at du vil støte folk bort, og det er jo ikke meningen. Da er det mye bedre, blir det sagt, at vi prøver å forstå den åndelige lengsel som mange mennesker har i dag. Menneskene er på leting etter religiøs mystikk. Og det finnes mye mystikk i Østens religioner. Og dette er folk åpne for. Så det må være en oppgave for kirken å forstå menneskenes lengsel i denne tid og tale der. For ikke å snakke om hvor viktig det er å hente fram de store miljøproblemene i forkynnelsen. Det tegnes jo for oss et perspektiv av en global miljøkatastrofe av store dimensjoner, og dette må kirken ta tak i. Det er å være aktuell og relevant i forkynnelsen i denne tid. Eller tenk på alle krigene, alle de militære konfliktene. Kirken bør oppdra politikerne til å sitte ved de diplomatiske forhandlingsbordene. De bør bli i stand til å samtale seg fram til fred og fordragelighet. Vi har tross alt en historie bak oss på flere tusen år. Og det er på tide at vi legger konfliktene til side og lever i fred med hverandre. Og dette har også med nedrustning å gjøre. Og så må jeg jo også nevne de som hevder at det er helt unødvendig å tale om omvendelse, for det finnes jo ikke uomvendte folk på møtene. De som trenger til omvendelse, de er jo aldri under våre prekestoler. Så hvorfor skal vi da tale om omvendelse?
Predikantene er i ferd med å bli eksperter i å svare på spørsmål som folk aldri stiller. Så alt dette tilsier at den grunnleggende bibelske tanke om omvendelse ikke hører hjemme i vår tid. Dette er i dyp strid med Skriftens ord, og det er i strid med det kall og det oppdrag som Gud har gitt sine sanne og tro tjenere. For dette er ikke noe som prester og predikanter kan skalte og valte med etter eget forgodtbefinnende. Alle Herrens vitner står under en guddommelig ordre, og Guds befaling er omvendelse, og det tilsier at vi må tale omvendelse, enten vi har lyst eller ikke, enten folk vil høre eller ei. Omvendelse er et ord fra Gud. Det betyr ikke at vi ikke også skal forkynne evangeliet. Omvendelse består ifølge gammel tenkning av to ting. Det er anger, en dyp personlig anger over min synd i forhold til Gud og menneske, og til omvendelsen hører også troen med Jesus i sentrum, og alt det som Jesus står for å representere for syndere som trenger til tilgivelsens nåde. Men man kan ikke skille anger og tro eller omvendelse fra det å få del i Guds frelse. Her er også Skriften klar. Mye klarere enn vi ofte tenker over. Tiden er fullkommen, og Guds rike er kommet nær. Omvend dere og tro på evangeliet, sa Jesus. Omvendelse og tro er nær knyttet til hverandre. Noe av det siste som Jesus sa før han forlot denne verden, var i mitt navn skal omvendelse og syndenes forlatelse forkynnes for alle folkeslag fra Jerusalem. Og du husker kanskje de tre årene som Paulus virket i Efesus som predikant, sjelevinner, sjelesørger, apologet, og etter tre års nidkjær og fremgangsrik tjeneste for Herren, så skulle han holde sin avskjedspreken. Den kan du lese og studere i kapittel 20 i Apostlenes gjerninger. Det er en vakker og meget innholdsrik tale, hvor du møter Paulus, både som forkynner, og kanskje enda mer som sjelesørger. Og i denne sin avskjedspreken til de eldste i Efesus sa denne Herrens tjener: jeg har vitnet både for jøder og for grekere om omvendelse til Gud og troen på vår Herre Jesus Kristus. To sider av en og samme sak. Omvendelse er nødvendig og av stor betydning, og omvendelse og tro må gå hånd i hånd. Disse kan ikke skilles fra hverandre. Otto Jacobsen antydet her ganske kort at vi lever
ser like for våre øyne. Vi skulle ønske det var uvirkelig, men det meget virkelig. Det som vi iakttar. Og rundt omkring i forskjellige menigheter, troende forsamlinger, og mindre vennegrupper, så det mange trofaste, ufryktige brødre og søstre som ber i Gud om en dyp, sann, åndelig rettelse i vårt land. Og jeg ser for min del ikke noe annet som kan bli oss til denne. Om det skulle behage Gud og forbarme seg over oss. Det viktig å be om et nådebesøk. Men det like viktig å ivareta en rett og klar forkynnelse av Guds ord. Og jeg velger å si det på denne måte. Det hjelper lite å be mye til Gud om vekkelse hvis ikke Guds ord blir forkjønt rent og klart nettopp til vekkelse, til omvendelse, til en levende, sann, omsfødt tro på evangeliet. Og det leder meg til å si noe om nødvendigheten av lov og evangelium. Dere som har det sannelige igjen på bedehuset trenger ingen belæring fra min side hva dette angår. Men det så dypt bibelsk, og det så grunnleggende og sentralt, så jeg må på min enkle måte også få berøre dette dype som har med lov og evangelium å gjøre. Ved loven kommer erkjennelse av synd. Omvendelse har jo i høyeste grad med synd å gjøre. Hvis jeg skal omvende meg, så må jeg vite hva jeg skal omvende meg fra. Hvis jeg skal angre, så må det være forhold i mitt liv som Gud har satt fingeren på, og som bøyer meg dypt ned for Herren. Ved loven kommer erkjennelse av synd. Og når jeg nå taler om loven, så mener jeg ikke bare de 10 bud, men jeg har i tanke alt det som forbundet med Guds majestet, Guds hellighet, Guds fryktinngytende storhet. Og kommer du i nærheten av Guds hellighet, da begynner det å demre for deg hva synd er. Og dette gjelder ikke bare folk som aldri å se i kirke eller på bedehus. Det jo ikke slik at vi som stadig under ordets hørelse har lært og kan evangeliet og loven, så det behøver vi ikke å høre noe mer av. Det dette vi lever av. Skal Gud føre oss videre på sin vei, så det nødvendig at vi stadig i denne erkjennelse som har sitt utspring i lov og evangeliet. Profeten Jesaja en av de store salvede Guds menn som vi møter i det gamle testamentet. En litterær begavelse. En litteratur av store dimensjoner. En ordkunstner.
En som hadde de store perspektiver. Og en mann som sto i Guds fortrolige råd. Han avlegger jo sitt vitnesbyrd og sier, i det året da kong Usia døde, så jeg Herren sitte på en høy, opphøyet trone, og slepet av hans kåpe fylte tempelet. Den allmektige var omgitt av serafer som uavbrutt tilba og ropte hellig, hellig, hellig er Herren, herskarenes Gud. Jesaja var en meget utfryktig og fra ham. Og han visste hva det var å være grepet av Gud. Han hadde hørt Herren tale, og han hadde brakt Guds ord videre til Israels folk. Og ved flere anledninger hadde Jesaja modig, rakrygget, stått fram og ropt et mektig ved over et syndig og frafallent folk. Men så får han møte den hellige Gud i tempelets helligdom. Da går denne bekjennelse spontant over hans lepper. Ved meg. Jeg er fortapt. Jeg er en mann med urene lepper. Og jeg bor midt i blant et folk med urene lepper. Mine øyne har sett kongen, Herren, Skarens Gud. Det var ingen av de ti bud som ble forkynt for Jesaja i tempelet. Men han fikk en personlig erfaring av Guds hellighet og renhet, og i det lyset så han seg selv, sin synd, og synden ble veldig konkret. Der og da så handlet synden for Jesajas vedkommende om urene lepper. Han hadde hverken bannet, løyet eller talt ille. Men i Guds lys så ble hans veltalende lepper, så kanskje både han selv og andre hadde beundret, preget av synd. Og jeg vil her i kveld reise spørsmålet, hva er synd? Siden mitt hovedemne er omvendelsens nødvendighet og betydning, og omvendelse handler om å vende seg fra synd, så må det jo være på sin plass å spørre, hva er synd? For mennesker som lever i dag, noen er jo rede til å si at synsbegrepet for folk flest er blitt helt borte. Så det nytter ikke for predikanten å snakke om synd i det hele tatt. Det er blitt tabu. Eller noen vil være av den formening at å stjele, det er enda synd. Og å fare med løgn, det er synd. Selv om ikke ordet synd blir brukt, så hender det jo at mennesker, og ikke minst
mennesker med makt og posisjon som stjeler eller lyver, blir hengt ut og latterliggjort i mediene. Men at det er synd i forhold til den levende Gud, det hører en ingenting om. Vår oppfatning av hva som er synd er ofte veldig overflatisk. Og jeg tror jeg må si det gjelder også oss som bærer kristennavnet. Noen forbinder synd med noen ytre handlinger. Ofte av en litt skandaløs karakter. Da er det tydelig at her har noen syndet. Men å gi en klarere, dypere, mer bibelsk definisjon av hva synd er, det er ofte fraværende. Hva er synd? Synd er egentlig et arrogant og frekt opprør mot Gud, den allmektige. Slik var jo syndens inntreden i denne verden. Det er mange som har sagt at Adams synd var jo en bagatell. Det å strekke hånden ut og ta en frukt, det kan da ikke være så galt. Adam var jo ikke brutal mot sin hustru. Han forbannet ikke Gud. Det eneste han gjorde, det var å ta imot frukten som ble lagt ham av Eva etter at Eva hadde tatt frukten av treet. Noen vil si det er noe småtteri. Slik tenker vi. Og vurderer vi i vår overfladiske betraktning av hva synd er. Men det som Adam og Eva egentlig gjorde, det var jo å si til Gud med sin handling: vi bryr oss ikke om det forbud som du har gitt. For Gud har jo sagt: du må fritt ete av alle trær i haven. Vær så god, bare forsyn deg, spis så mye du vil ha. Kos deg med det, men tre til godt og vondt, det må du ikke ete av. Og på den dag du eter av det, skal du visselig dø. Og på fallets dag var det som Adam sa: det bryr jeg meg ingenting om. Jeg gjør som jeg vil. Jeg gjør det jeg har lyst til. Og det er jo grunnholdningen hos menneskenes barn i denne frafallstiden. Vi følger våre egne tanker. Våre egne ideologier. Våre egne filosofier. Vi gjør det vi har lyst til. Det er ingen som skal bestemme over våre liv. Vi vil selv ta alle avgjørelser. Og vi ønsker i alle fall ikke å være underordnet noen autoritet, heller ikke Guds autoritet.
Noen kanskje rede til å si at de tror på Bibelen. Og med det mener noen at de synes Bibelen er en flott bok. Her er mye vakker poesi, spennende historie. Her er mye som er vel og bra. Men vi forbeholder oss retten til å skalte og valte. Det som passer oss, det kan vi godta. Men det som ikke behager oss i vårt livsmønster i denne tid, legger vi rolig til side. Og sist, men ikke minst, så har jo menneskene i dagens samfunn denne grunnholdning til Gud. Evangeliet om Jesu Kristi forsoning, om Jesus som Guds lam, det bryr jeg meg ingenting om. Det er meg helt likegyldig. Det forstår jeg ingenting av. Og det er denne holdningen til Gud at vi ikke vil bøye oss for Guds autoritet, Guds vilje, Guds sannhet. Vi selv vil bestemme at vi er likegyldige til all Guds kjærlighet og godhet. Det er dette som dypest sett er synd. Og det er ingen predikant og ingen lærd teolog som ved hjelp av argumenter, logiske sådanne, kan overbevise menneskene om nettopp dette. Slik er synden. Du kan holde lange foredrag og belyse det på ulike måter, men det er ikke et menneske som av den grunn vil begynne å angre eller komme i dyp og alvorlig skjebne. Hvis det skal skje, og jeg innrømmer at jo eldre jeg blir, jo klarere ser jeg for et nådens mirakel det er når et menneske på en grunnleggende måte kommer til sann synserkjennelse. Da må Guds hellige ånd ta med seg loven, Guds hellighet, til den menneskelige samvittighet. Og da handler det ikke lenger om å komme i en god religiøs stemning. Det handler ikke om at jeg skal føle det godt. Men jeg får et lys og en erkjennelse i min samvittighet som setter meg i en helt ny situasjon. Det er da jeg begynner å ane at er det noe som jeg behøver, så er det nåden. Alt annet, makt, posisjon, karriere, penger, berømmelse, mange venner, det materielle, spiller ingen rolle. Jeg må bli frelst og få fred med Gud. Dette er noe av det grunnleggende, det dype, det viktige i den anger som hører Bibels omvendelse til. Og det jeg nå sier, det gjelder antagelig ikke dere som bedehusfolk.
Gud velsigne dere. Jeg har mange ganger på mine knær takket Gud for bedehusfolk i dette land, og alt det dere står for. Men i mange sammenhenger så er det lite forkynnelse om den bibelske sannhet om menneskets falne natur. Vi har alle en fallen natur. Og det kan heller ingen overbevise oss om ved hjelp av argumenter. Skal vi innse og erkjenne det, så er det et Guds verk. Og jeg siterer Skriftens ord fra Romerbrevet kapittel 7. Jeg kjente ikke synden uten ved loven. Begjæret hadde jeg ikke kjent. Hvis ikke loven hadde sagt, du skal ikke begjære. Ja, om jeg kjenner et begjær i mitt indre, en lyst, en tilbøyelighet, en trang, så må vel det være til da. Jeg skader ikke et menneske med det. Guds ord sier noe annet. Guds hellige lov har ikke tak bare i våre ytre handlinger og gjerninger, men lovens lys, som er Guds hellighet, griper tak i fallet i selve vår natur. Begjæret er i seg selv synd, selv om det enda ikke er snakk om handling på noen måte. Gud er hellig, og loven er hellig som Gud er hellig. Og jeg siterer igjen Skriften, så er da loven hellig, og budet hellig og rettferdig og godt. Så hellig som Gud er, så hellig er loven. Og Gud er uforanderlig. Og loven er uforanderlig. Og Gud er evig. Og loven er evig. Så den Guds hellighet som er forbundet med loven. Loven er på en måte et bilde av Gud, en kopi av Guds vesen, sinn og karakter. Og himmelen skal være full av Guds hellighet gjennom alle evigheter. Mennesker som har et sinnelag som er i opprør mot Gud. Og det har alle mennesker. Kjødets atro er fiendskap mot Gud. Det er ikke Guds lov lydig, kan heller ikke være det. Du kan mobilisere all verdens viljekraft om du har noe. Og du kan få en skikkelig oppdragelse både hva kristendom og kultur angår. Men i dypet av
mennesker i vårt samfunn i dag som rister på hodet og sier nei, det kan jo umulig stemme. Her er jo så mange hyggelige, vennlige, hjelpsomme mennesker. Jeg selv er et meget religiøst menneske. Jeg er full av religiøse følelser. Jeg har bare et godt forhold til Gud. Jeg spør, hvilken Gud? Det er tusenvis av mennesker i dag som tror på en fantasigud. En Gud som er politisk korrekt, romslig, alltid velmenende. En Gud som for lenge siden har sluttet å kaste folk. Fortapelsens mørke. En Gud som er moderne, og som stadig tilpasser seg nye situasjoner. Og det er ingen som kjenner fiendskap mot en slik fantasigud. Men kommer du i nærheten av Bibelens majestetiske, kompromissløse, hellige Gud. Da vil du kanskje føle trangt å springe og gjemme deg. Eller fiendskapet i dypet av din natur våkner. Du reiser deg i opprør og sier nei. En slik Gud vil jeg ikke ha med å gjøre. Omvendelsens nødvendighet og belyning. Jeg må si dere venner, brødre og søstre, dette er så dramatisk, og det går så dypt, så det er ikke et menneske som er i stand til å omvende seg selv. Skal du bli omvendt? Nå taler jeg om bibelsk omvendelse. Så vil noe slik aldri skje. Hvis ikke Herren griper inn. Jeg skal forsøke å tale noe mer om dette i morgen, men jeg siterer allerede nå profetens klassiske bønn. Og uansett hva slags teologisk tradisjon vi står i, og uavhengig av hvor vi hører hjemme i det kirkelige landskap, er du frelst? Og har Herren i nåde ført deg inn i sitt rike gjennom omvendelsens trange port? Da kan du be med profeten. Og du vet i dyp av din ånd at dette er en sann bønn. Omvend deg du, så blir jeg omvendt. Det hører med til den samme omvendelsen at Herren i nåde fører deg til det punkt i din erkjennelse av synd og sjelenød at du innser og erfarer kommer helt til kort med din egen omvendelse.
kaller for lovløshet. For vi lever i en lovløs tid. Og det ikke noe nytt. Men du hører denne tiden til. Lovløsheten skal ta overhånd. Og jeg spør. Hvis Guds hellige lov ikke blir forkynt, men legges til side, hvordan, fortell meg den som kan, hvordan skal da mennesker komme til erkjennelse av synd? Her har loven en viktig gjerning å gjøre. Det er enda kristne som påstår at etter Jesu forsoning på Golgata så gjelder ikke Guds lov lenger. Den er bare lagt til side. Jeg føler trang til å rope ut til menneskenes barn: du kan løsrive deg fra Guds lov. Du kan prøve å forkaste Guds lov. Og du kan innbilde deg selv og andre at Guds lov ikke gjelder lenger. Men den dagen du skal stå for Gud i din egen verden, da vil du møte loven. Guds hellighet. Om ikke før. Og det eneste som da hjelper, det eneste kan berge oss, det er jo frelse i Kristus Jesus, hans rettferdighet, hans hellige og dyrebare blod. Denne helgen når jeg er sammen med dere her, så har jeg den glede å bo i et godt troende og befryktig hjem. Og jeg synes det var så fint når jeg kom inn i stua, det åndet av fred. Og på veggen så hang det en instruksjon. Jesu Kristi, Guds Sønns blod, renser oss fra all synd. Det er et bibelord som er spesielt kjært for meg. For det sto skrevet på altertavlen i min barndoms kirke i Sarpsborg. Og fra jeg var liten gutt, satt mellom foreldrene mine på gudstjenesten søndag formiddag, og ikke alltid forstod det resten sa. Det var en gang der i bra, men min barnsinn ble stor. Jeg ante jo ikke rekkevidden av det, men ordene har fulgt meg senere gjennom hele livet. Det er nødvendig at loven får gjøre sin forberedende gjerning til troens skapelse i våre liv. Og det er jo her de lutherske bekjennelseskriftene taler om at skal du få en innsikt i skriftens fundamentale sannhet om rettferdiggjørelse, det tro. Det finnes ikke en sannhet som er av så stor betydning. Du kan aldri få noen velsignelse som er likere enn den du har i troens rettferdighet i Kristus. Om du blir 100 ganger mer fylt av ånden, så vil ikke det gi deg en større besignelse enn den du har i Kristus, i hans rettferdighet. Og jeg taler med bekjennelseskriftene. Skal du få en innsikt i denne frigjørende sannhet som er forbundet med tro på Kristus, ikke en tro
du selv frambringer og skaper og virker. Men en tro som Gud gir med sin ånd, når og hvor han vil. Bakgrunnen er den forskrekkede samvittighet. Den jeg vil se til, sier Herren, er den elendige. Og den som har en sønderbrutt ånd og er forferdet over mitt ord. Men har du i noen grad ført deg dit hen, da er du på rett vei. Omvendelsens vei. Og da skal vi i all vår sjelenød og fortvilelse finne fred og trygghet og ro